fikk. Han fikk. Go! Oh, my God.
Foran sporene, vi gjør ikke for sporene som etter forbi det akkurat dere møtes. Sporene nå på trea. Espen Sporene foran Fransre, og da vil vi få kjøre på to, og kommer til det fra Grimmer til Sosnevist. Ja, jeg er så fint.